sitter og tenker på en ting med tanke på dette med sosiale medier og dette med alt vi driver med, alt jeg driver med. Til tross for det så lever jeg egentlig veldig tilbaketrukket. For meg er venner en komplisert ting, for det at for det første, dette her er Asperger, dette er på grunn av Asperger, for det at jeg blir veldig sliten, veldig fort. Og hvis jeg er i en sammenheng, en gruppedynamikk, hvor jeg føler at det ikke er noe interessant for meg å snakke om, temaet er noe som jeg ikke helt er inne med, så da begynner jeg å kjede meg veldig fort. Og jeg klarer på en måte ikke å skjule det. Jeg klarer ikke å skjule når jeg kjeder meg. Og jeg trenger ofte alene tid. For jeg blir psykisk sliten veldig fort. Så jeg er en person som lever faktisk veldig tilbaketrukket. Til tross for sosiale medier og til tross for alt jeg driver med. Trygve han har jo sine barndomskompiser ennå, så han kjører motorsykkel med og treffer sånn av og til, og julebord og alt det her, så det er helt fantastisk. Men jeg er ikke der. For å være helt ærlig, jeg har vel egentlig aldri vært der heller. For det er mange aspergere som finner kjæreste og forhold komplisert. Jeg finner vennskap komplisert. Det er noe jeg, det plager meg ikke. Det er ikke noe som jeg er lei meg for at jeg har valgt det selv. Rett og slett fordi at jeg vet at jeg blir sliten. Så jeg trivs faktisk med å lage ting og ha kontakt med folk gjennom sosiale medier og ha det livet. Jeg har jo Trygve, han er jo min beste venn i tillegg til min ektemann. Og har barn og alt dette her, så det er ikke sånn at ikke det har fungert liksom. Det er bare at når det gjelder å gå ut med veninner på en måte, så blir det noe som jeg egentlig ikke orker så mye, for at jeg blir rett og slett sliten. Men jeg er ok med det.